Da vi klar for tredje episode av Afterplant. I dag så har jeg fått med to herremenn for å diskutere Telenor-ligan høsten 2017, som starter nå i helga. Vi kommer til å ta for oss første divisjon i dag. Mulig at vi kommer til å ta et program om de lavere divisjonene litt ut i sesongen, men det får vi se senere. Dem vi har med i dag, det en tidligere lagkompis av meg, Thomas Bassraper Finnøy. Så har vi med en skribent fra Gamer.no, Mathias Hynne. Thomas, kan ikke du starte med bare å introdusere deg selv litt for dem som hører på? Ja, yes. Jeg heter Thomas. Jeg har spilt både Source og Go i mange år. Og deltatt et par ganger i Telenor-ligaen tidligere. Vant første sesongen sammen med Expert Gaming, som vi senere ble til Lions. Og så egentlig bare fortsatt til Lions og hatt en pause et god del år. Mathias? Yes, Mathias, redaksjonelt ansvarlig for e-sport på Gamer.no, og spiller CS på et høyt amatørnivå. Ja, ok. Nei, det jo mye vi skal ta for oss i dag. Vi skal prøve å komme innom alle 10 lagene. Kanskje prøve å si litt om styrker og svakheter vi ser hos de lagene. Og så skal vi jo prøve oss på det umulige, nettopp å spå topp 10-plasseringer i årets Telenor-liga. Først og fremst så har jo det blitt 10 lag, utvidet til 10 lag i år, som gjør det kanskje ekstra vanskelig for oss å spå året. Det også blitt utrolig mange endringer i året, som gjør at det kanskje nærmest umulig å spå. Men vi skal gjøre et forsøk, og vi gjør et forsøk utenfor hva vi tror ståa nå. Og så kan det hende at sesongen like tilfeldig som den var i fjor, og et lag som spådd langt ned, plutselig ender opp med å ta kula hjem. Jeg tror vi gjør det på den måten, gutta, at vi går ut fra min liste, som dere ser nede til venstre. Dere ser Mathias sin til høyre, og Thomas sin oppe til høyre. Så går vi fra bunn til topp, og sier litt om hvert lag, og hvorfor vi har plassert dem der vi har. Det første laget vi skal gå gjennom, det Celestial Gaming. Celestial Gaming har gjort har vi byttet nesten hele laget. Det eneste som fra fjorårets lag vel Kroaton. Kroaton har nå fått med seg Sykes, Force, Zedix og Cirrusius. Vi kan starte med det, Thomas. Du har plassert dem på 9. plass. Hvorfor har du det? Nei, det går rett og slett utifra momentum. At de ikke har funnet den siste spiller enda. Facewitch den eneste jeg kjenner noe særlig til der, da. Så i Celestial, da, de har jo noe erfaring fra Kroaton som har spilt på OK-nivå 1-6, og Force som har spilt en del av både Source og Go, og en veldig eksplosiv spiller, da, som litt kul å få med seg, da, og kan ha muligheten flere ganger til å bli veldig god, men ja, han har det på en måte litt i seg, da, som individuelt, men som hvordan personligheten hans, det mer det som har stoppet han. Så, men Celestial som lag, da, jeg føler på en måte at de har jo erfaringer fra Kroaton, og som kan være med på å bygge lag, da. Og når jeg har spilt noe med han tidligere, så har han vært veldig på det å gjøre ting som et lag, og ha OK kommunikasjon og sånt. Mathias, du har plassert dem nummer 9. Ja, de er jo et, de endrer jo som sagt lagoppstillingen sin ganske kjapt, rett før sesongstart. Litt uventet, synes jeg. Men altså, det er ikke en særlig til Telenor-liga erfaring på mange av spillerne i line-upen. Du har jo et par der. Men de har utspilt lenge sammen. Så jeg tror de får en vanskelig sesong, og det er nok derfor jeg har puttet dem på en 9. plass. Ja, jeg har jo puttet dem på 10. plass, og det er jo rett og slett på grunn av at jeg føler
Jeg ser ingen klar ledertype i det laget her, og jeg tror at nå som sesongen har blitt enda lenger, så tror jeg at det er ekstra viktig at du har har noen, altså har lag som klarer å holde sammen da. Jeg synes først og fremst det er litt kjipt at Celestial Gaming fra fjor ikke klarte å holde seg, for de tok faktisk et av få lag som tok litt steg i løpet av sesongen. De plekket jevnt og trutt, og de siste kampene før før turnoligaen så spilte de mye bedre enn de siste kampene før playoff, mye bedre enn hva de har gjort tidligere. Nå kom jeg med Kroaton, som absolutt ikke var ledertypen i det laget. Det var jo Simis. Så jeg tror at det laget er mulighet til å ta upsets mot bunn 4, som jeg har suttet opp hos meg. Men jeg tror ikke de er i nærheten av resten. Du sier, sånn som du sier, Thomas, du har spillere som Force og Kroaton, og begge de er eksplosive spillere som kan dra opp trendene på tavla. Men jeg føler fortsatt at i lengden så kommer ikke det til å holde til i hvert fall ikke topp 6. De kan klare kanskje 7. plassen. Men jeg har også plassert dem på 10. Vi går videre til 9. plass. Der har jeg Momentum. Dere har plassert dem på 10. Jeg kan si at grunnen til at jeg har plassert Momentum på 9. er egentlig hovedsakelig K-Switch. K-Switch har fått med seg han Pushu, han Demo, han Haugen, og så hadde de Nilsson som siste. Uten at jeg skal gå nærmere inn på hvorfor han ikke er med, så er det uten tvil et tap at Nilsson ikke er med, utenfor hvordan han spilte i andre versjonen i fjor. Det fikk du kjenne på selv da, Thomas. K-Switch har rutine, og det er jo litt aimless av gutter. Jeg har samtidig tro på at dette kan være en gjeng som kan prekke litt, rett og slett. Og på grunn av at de har en så tydelig leder, så tror jeg at de jevnt over kan levere mer stabile resultat enn hva Celestial Gaming klarer. Selv om det er veldig vanskelig, så her kan også havne på bunnen, også, men jeg har valgt å plassere dem nummer 9. Hva du tenker, Mathias? Nei, så er medie at de er første divisjons til de mest usikre kortene. Og med den plutselige endringen som kom like før sesongstart, med at de mistet Nilsson, så spiller de jo første runde med en step-in. Det er jo heller ikke så heldig, men det kommer liksom litt an på hvem de får inn som siste mann. Som du sier, så kan det jo hende at de berger plassen hvis de får inn en veldig god spiller der som utfyller resten av laget på en god måte. Men jeg kan ikke se noe annet i at de ender opp på siste plass. Jeg mener at det er det sikreste spådommen min. Thomas? Ja, nei, det blir jo litt sånn som jeg snakket om i sted, da. At det er jo det der usikre kortet med at de mangler en spiller, og jeg kjenner ikke så mye til de andre der, da. For det er jo spillere som har kommet i etterkant av min tid, så ja, nei, det er et veldig usikkert kort, da, men det er jo sånn som du sier med K-Switch, at han kan jo veldig mye. Jeg vet at han er en veldig dedikert spiller, og ja, både ser på veldig mye nytt og tester ting hele tiden, og ja, noe som han er en type person som kan brille litt, da, som jeg ikke kaller det i miljøet. Jeg skal være ærlig og innrømme at jeg så at det her var 4, da, før Renation-lineupen ble fullført, så forventet jeg kanskje å få en Grande, altså, som 5. her. Og det gjorde vel kanskje at jeg hadde kanskje meg tro på dem. Det er vanskelig å sikre dem får inn, da, men det er jo en spiller som virkelig kunne løfte dem, utenfor det han viste, i hvert fall på internettdelen i fjor. Og så er det spørsmålet det om når han ikke hadde noe lag tidligere, da, om han kunne kommet inn. Men nå ble jo ikke han med. Vi tror vi går videre. På 8. plass av Effect Revolution hos meg, da. Dere har den på 6. Effect Revolution er altså Julieto, som er IGL og sjefen i gjengen. Han har fått med seg Method, Logic X og Snipey. Så har de endret veldig siste uka. De har gått fra å ha Angry, som jeg tror er nederlender, til å få inn Mou,
en franskmann, til nå å gå tilbake til en mann som har spilt mye i første divisjon tidligere, nemlig Haggis. Jeg tror Fact Revolution kommer til å plekke, men jeg tror ikke de har gode nok individuelle spillere til å hevde seg noe høyere enn topp 8. Jeg kan klare tiden igjen. Litt spent på akkurat det der styrkeforholdet mellom de to. Men jeg tror Fact Revolution kommer til å være langt ned, og det er på grunn av at i mine øyne så er de rett og slett ikke gode nok individuelt. De har mistet mange av sine bedre. Marcellus mistet dem, og Envius har gått ut, Pam har gått ut. Det er store utskiftninger fra laget som kvalifiserte seg til Digitality X. Så jeg tror de skal få et tøft i år. Dere har hatt litt mer troa. Thomas, hvorfor har du det? Nei, jeg har jo troa på min homie Julieto, da. Så er litt subjektiv? Ja, jeg kan være det. Kanskje det ligger litt ønsketekning bak det også, da, men jeg ser på en måte veldig potensial i han, da. Han, ut fra hvordan jeg prater med han, da, så er det en fyr som kan veldig mye og kan bygge, være med på å bygge et lag, og han er veldig eksplosiv i stilen og kan være en type spiller som carrier veldig, da. Og kan ha noe random calling i tillegg, da, så plutselig tar folk helt off guard. Bare fordi det ikke gir mening, men så funker det fordi det CSGO. Ja. Og så har han jo, vet du, han har jo spilt en del med Method tidligere, da. Og Logic er jo en spiller som i hvert fall har vært en god gather-spiller, så det blir interessant å se hvordan han gjør det også. Da ble jeg jo tatt litt på senga, for jeg hadde spilt litt med han der Moan Franske, som hadde vært det tidligere, og han er jo egentlig en dyktig spiller. Og så har de fått inn Haggis nå, som på en måte har endret dynamikken helt i laget, da. Så det blir interessant å se hvordan det er, hvordan de faktisk cracker mye, eller ja, hva greier, da. Mm. Men de har i hvert fall folk som kan spille, som spiller mye, da. Mm. Det er en positiv fordel, da. Mathias? Ja, det er egentlig det at de spiller såpass mye, og det at jeg tror de som prack en god del i løpet av sesongen, som gjør at jeg har plassert dem så høyt. I tillegg så er Julieto veldig sulten på suksess. Og jeg tror nok at han er en type som er med og drar opp motivasjonen i laget underveis i sesongen. Jeg tror nok ikke de er aktuelle for en sluttspillplass. Men jeg tror de vil få med seg ganske god erfaring i løpet av sesongen, og muligens kommer seg inn i sluttspillet neste sesong. Kanskje. Jeg er enig i at det er potensial i Julieto, men problemet er at jeg tror at dette er et lag som kommer til å ha utskiftninger i løpet av sesongen. Jeg tror de skal slite med å få en fast femmer som får plekke jevnt og trutt, og som fungerer og går overens med hverandre over tid. Men hvis de får til det, så er det jo en mulighet her, absolutt. Så får vi se. Det her er nok en av lagene i år som vi tror kommer til å plekke mest. I hvert fall sånn som det ser ut nå. Vi tar og går videre på plass nummer 7. Der er vi enige alle mann. Alle har plassert Tien Lien, som igjen er et mixlag som er satt sammen for å spille til Nordligaen. Så vidt vi vet, og utenfor infoen vi har, så er det her et lag som ikke kommer til å plekke. De har i hvert fall ikke intensjoner om det nå. Mulighet hvis det tettner seg til slutten av dem, aktuelt for en playoff-plass, at de legger ned litt tid. Men sånn som ser ut som nå, så blir mixlaget bestående av Adrian, en ukjent fyr for mange, en mer kjent fyr for meg, min to, Envious, Blue og Pam. Jeg har plassert dem nummer 7 på grunn av at Blue er en spiller som er av høy, høy klasse når han er i form. I mine øyne er han litt oppskrytt. Mange rangerer han som topp 2 AWP-en i Norge. Jeg er helt uenig. Når han var på topp og signerte for CVSM sitt lag for noen måneder siden, så var han en annen spiller enn han er nå. Jeg tror ikke han har muligheten til å carry på samme måte. Men han er en spiller som er bra. Han er langt over gjennomsnittet til Nordligaen, men han er ikke i nærheten av topp 10 individuelt i ligaen i mine øyne. Men jeg tror han har peiling. Han kan lede laget her inn til et par upsets, og jeg tror at de her kommer til å gjøre det bedre enn de er plassert under, rett og slett.
Thomas. Ja, jeg er veldig på spilleren Blue også, da. At han er utrolig dyktig. Og spesielt når han begynte å slå igjennom, da. Så hadde han en fantastisk sesong, og når han begynte å spille med Norse-gutta og sånt. Og så kan han være, og så er var calla han jo også på det tidspunktet òg, da, i TNL. Så han var på en måte en fyr som lager struktur i laget og kan calle og kjøre AWP-er, da. Så jeg tror han på en måte er en mye viktigere spiller enn det du har tenkt at han er, da. Så har du sånn som ja, de tre ungguttene, da. Adrian, Pam og Envy er jo litt sånn Aimer Kids, da. Så og de er sånn, de er litt gira og sånn på spillet, så hvis de klarer å få til den derre flyten med spille litt ordentlig CS, da, med der Blue og Mint du tar litt grep på smågutta, så er det et lag som faktisk kan slå veldig fra seg. Men det er på den biten der igjen, da, som du snakka om, at det er ikke et lag som er lagd for å cracke. Men hadde det vært det, så hadde jeg plassert dem kanskje litt høyere. Mathias. Ja, nei, dere nevner jo veldig mye om det at både Mint og Blue er jo de erfaringene de har i laget. Så har de tre unggutter. Jeg tror nok vi får se ganske solide prestasjoner fra de to med rutine. Tabellposisjonen deres vil jo avhenge veldig mye av hva de tre ungguttene klarer å stille opp med under press når ligaen er i gang. De er et lag som, hvis de ungguttene er så gode som jeg håper de er, så er de et lag som kan slå veldig mange av de andre lagene i ligaen de har til hånd sin. Men det er utrolig viktig at både lagkaptein Minto og Blue klarer å holde de ungguttene i tøyene da, når det står på som verst. Jeg tror litt av styrken deres er rett og slett det at det er så tydelig at det er to gutter med mer rutine enn de tre andre. At det da blir sånn der at de unge gutta stoler blindt på det, på min toa Blue, da. Sånn jeg har forstått det, og sånn i hvert fall de gjorde det før i TL igjen, så er det min to som er caller, mens Blue hjelper til midround og kommer med et par gode reads. De readsa Blue gjorde, var det som gjorde at han var så forfulgt det ene året han slo gjennom, og da det var så mye styr rundt TL igjen, at han hadde ekstremt høy treffprosent på midrounds-calla sine, altså ut ifra at han traff den rette siten hver gang. Og hvis han kan fortsette med det samme nå, så er jo det et våpen som er ekstremt godt. Fordi at å lese spillet midround er ekstremt vanskelig i CS, og det er spillere på høyt, høyt nivå som sliter med det. Men hvis Blue kan fortsette å At han fortsatt har knekt den koden, så er det her et lag som kan gjøre mye. Fordi at hvis de står på rette sites, så har de gutter som kan pange om de er på gang. Problemet jeg ser, er det at jeg tror ikke Pam, Envyos og Adrian, som er spillere som spiller på at de bare går for noe, at de ikke noe sånn smart nesten nødvendigvis. De er ikke dumme, men du blir straffa hardere mot de gode lagene. Så får vi se. Og så kom vi til laget som jeg syns var vanskeligst å plassere i årets liga, nemlig Skam. Det er et lag som i mine øyne, da, hvis de fem spillerne har vært på topp, så er de best i ligaen. Du har Kalle og Tomsi, som i mine øyne er topp tre spillere i ligaen. Dem to og Red Faction er de tre beste i ligaen. De har med seg Mikkis, som jeg veit Håkon mener er Norges beste AWP-er. Jeg mener at den er langt, langt, langt unna nå i forhold til hva han var. Men er han i form, så er han jo helt enorm. Så har du nå Håkon. Og hvem er det som er sistemann nå? Det er Måk. Måke, det. Som også er en sånn spiller som kan dra den Altså, han er jo en sinnssyk gamer, men som også har tapt seg mye, da. Men er så gutta her på gang, så kan de slå alle. Og det er ikke det er litt tvil om. Jeg tror det er ekstremt viktig hvordan de to første rundene går for seg, gutta her. Hvis de går på to tap, så tror jeg de bare kommer til å dette sammen. Men hvis de spiller greit, altså De kommer 100% ikke til å plekke. Men hvis de spiller greit og motivasjonen er der, så er det her kommer de til playoffs. Veldig vanskelig, men jeg har plassert dem nummer 6, altså.
Ja, nei, jeg har jo plassert dem som nummer fem, da. Og jeg føler at jeg er ganske enig i det du sier da, om at Kalle og Thomsey er blant de aller beste spillerne du har i serien her, i Telenor-ligaen. Og spesielt Thomsey, da. Han er en type spiller at så lenge han klarer å holde på humøret, så kan han vinne nesten ligaen alene, for han er så forbanna god. Men det er jo igjen det, da. Han er ganske ustabil når det kommer til humøret sitt. Og det spiller så sinnssykt mye rolle både for han og for laget. Og så har du jo Mikkis, da. Sånn som du igjen sier, da. Han er jo Ja, jeg er litt sånn som Håkon, at når Mikkis er på G, så vil jeg påstå at han kanskje er den beste AWP-eren du har i Norge. Men det er jo igjen det, da. Han pracker jo ikke noe, og jeg vet ikke hvor mye tid han legger i det akkurat nå. Det er jo det, da. Men det er alltid en trivelig fyr å spille med, da. Så Ja, lenge ikke tvil. det er godt humør, så kan liksom både Mikkis og Thomsey gli kampene til seier, da. Og ja, alene. Mathias. Jeg mener jo det at jeg er jo enig, det er jo det laget med klart mest rutine og de beste spillerne, men samtidig så vet vi jo at vi har jo sett i tidligere sesonger, blant annet i fjor med BX3, som hadde en ganske heftig lineup. Ja, uten tvil. Men de gikk jo på trynet. Og jeg tror nok at det er nok det laget som har det største bananskallet, egentlig. Som du ser, hvis de får en god start, så kan det alltid gå bra. Men hvis de ikke plekker, sånn som du tror de ikke gjør, Ja, det er så 100%. De kommer Ja, ikke det til er å godt legge seg klart. en match. Kalle har jo Nei. sitt Jeg eget tror ikke lag, de sant? kommer til å spille en match før officialen en gang, for å komme seg i gang. Nei, det er ikke sikkert. Det har vanskelig for å se at en lineup som ikke cracker, selv om den er vanvittig god individuelt, klarer å nå sluttspillet. Det er derfor jeg har plassert den på 50 år. Ja, nei, jeg syns det er veldig, veldig vanskelig sjøl. Så er det det at jeg syns jo Håkon er en dyktig IGL, og det er jo mest sannsynlig han som kommer til å styre sjappa her. Spørsmålet her er jo rett og slett hvor mye respekt han får. Eller kanskje det er Kalle som skal calle. Jeg er usikker. Det kan fort være Kalle òg. Kalle er jo også en, han prøvde å slå gjennom litt som IGL nå i slutten i Epsilon. Og er jo selvfølgelig på et jævla bra nivå, men Nei, jeg synes de er veldig vanskelige, altså. Men kommer de her til playoffs, kan de vinne. Altså, hvis de kommer til playoffs, spiller godt siste uka før playoffs, så er de skumle, altså. Men jeg håper at et sånt lag ikke kommer seg til playoff. Fordi at vi i Norge, vi trenger lag som pracker og som vil fram. Dette er et lag som vil ha det morsomt, og det er bra vi har dem med, for de holder nivået oppe i Norge. De gjør at nivået i første divisjon blir bedre. Men jeg håper ikke at de gjør det altfor bra. Selv om jeg liker gutta på laget. Ingenting imot noen av dem. Jeg vet ikke om dere er enig i det. Ja, jeg er egentlig ganske enig der. Det er jo Traver som har vært med en del av den eneste spilleren som faktisk satser av de nå, er jo Kalle. Ja, og gjør han Så det? Jeg har ikke sett noe av den siste måneden. Han drev og spilte med Han var jo nettopp på et LAN i UK med en eller annen lineup. Han var det, ja, OK. Ja, jeg husker ikke. Jeg bare så at han var der sammen med et lag. Jeg husker ikke lineupen der nå. Jeg lurer på om det er de han faktisk jo spille litt med nå, ikke ta meg for gitt for det, men i hvert fall han prøver litt, da. Men du har jo sånt som ja, Mikki spiller litt her og der, og Måk spiller vel for det meste FBL om han gjør noe. Håkon med sine to face hits om dagen, Ja. så Jeg kommer til å ha en Afterplant-episode om det her seinere, men for Guds skyld så håper jeg ikke at spillene her er landslaget vårt når vi skal ut og spille matcher på EFRAG, eller hva det heter, den cupen som er hvert år. For nå vil jeg ha unge, sultne talenter. Jeg vil ikke ha gamle travere som kan og de vil, men som ikke vil. Ja, og det spørs jo helt hvem som blir kaptein og sånt der når i år, da. Ja, og For jeg vet ikke. Det har jo vært Polly har jo fått kaptein både automatisk hvert år siden han fikk det første gangen, så Nei, jeg vi får vet se. ikke. Vi kan ikke begynne å begi oss ut på den diskusjonen der, for Nei, den tar det lang kan vi tid. ta en annen gang. Den tar lang tid. Men vi beveger oss på et lag som vi er kanskje det laget vi er mest uenige med, når vi ser kjapt over hva vi har spådd der, nemlig Acapella.
Lineupen er den bestående av tre nordmenn og to svensker, Chris, Enix og Grande. Så har du to svensker, Sirken og AVM. Ikke at det har for mye å si, men første matchen, som er egentlig ganske viktig enda mot Fact Revolution, så kommer de til å spille uten Enix og med MV, som er en litt mer ukjent blad av i Norge, men han er jo en gadderfyr, og han kan mose han også. Jeg har plassert dem nummer 8, nei, nummer 5. Mathias, du har plassert dem nummer 8. Hvorfor det? Nei, det er litt på samme grunnlag som med Skam, egentlig. Det er jo en slags mix, men de har ikke samme individuelle styrke enn som det Skam har. Og i og med at de sa jo selv at de kommer ikke til å legge i så mye plekk. De gjør det her mest for moro skyld. De fikk lån plassen av Ruination, like før sesongstart. Og på onsdag når jeg spurte om lineupen, så hadde de bare tre klar, de var ikke sikre på de to siste, så det var veldig nykomponert. Det er rett og slett derfor jeg puttet dem på, for jeg tror nok Elite Prack og ikke så mye skill som du har i Skam, så tror jeg det blir vanskelig å unngå de tre farligste plassene i ligaen. Thomas? Ja, jeg henger meg litt på den der også, og jeg ser på en måte ikke, jeg vet ikke, jeg ser ikke noe ordentlig tydelig leder i laget da, nå kjenner ikke jeg så mye til Sirken av hvem da, men blant de nordmennene som er med der. Du har jo sånn som Chris, Enix og Grande er jo dyktige spillere for seg selv, men hvis det blir sånn der mixlag som bare gjør sin greie og ikke bryr seg, og jeg bare ser på at det kan bli litt sånn da. Men jeg håper på at det blir det motsatt da, for Chris er jo en spiller jeg er veldig sansen for. Han er jo, kan være veldig flink. Og Enix er jo også en veldig dyktig spiller. Grande vant jo ligaen nå i år, så du har jo sett hvordan han var vel blant de spillerne som hadde best rating i hele Telenor-ligaen i fjor. Så. Ja. Men det er jo det da. Det går igjen til det å spille som et lag. Og rutinen sammen da. For jeg vet ikke om, jeg føler ikke det her jeg spiller som har spillet veldig mye sammen. Nei. Tidligere. Så jeg føler bare litt sånn, det kan gå litt begge veier da. Enten så bare funker det de gjør, fordi det er sånn der honeymoon period greier, eller så går alt rett vest, fordi de ikke kjenner til hverandre og sånt. Så. Jeg tror du er veldig inn på det der, akkurat det der honeymoon perioden først der, for jeg gjorde litt research på det her da, før jeg plasserte dem nummer 5. For det her visste jo var et lag der jeg kunne knuse Mathias hem i tabelltipset før gamer, om vi plasserte dem med rett. Og gikk kanskje for det litt for aggressivt her. Kanskje jeg skulle plassert dem bak Skam, men infoen jeg fikk da, fra det laget her, var det at de skulle plekke to ganger i uka, og hvis det gikk bra, så gikk de kanskje for mer. Og så går jeg inn, og så ser jeg hvem de har første matchene. Første match er mot Fact Revolution, andre match er mot Celestial Gaming. Hvis de sitter med to seire der, to første matchene, så kan det jo hende, da går jeg for at de kommer til å plekke litt, for de vet at den Sirken og AVM, de har vært seriøse tidligere i hvert fall. Jeg vet at de var et lag som var elendig før, og holdt sammen lenge og ble mye bedre. Og så er jeg usikker på motivasjonen til Grande Enix. Jeg tror Enix er motivert. Jeg har ikke peiling på Grande, og jeg vet Chris er maksimalt motivert. Vanskelig å si, altså, men hvis en gutter er motivert å plekke litt, så kan de overraske, tror jeg. Men får de en dårlig start, så ryker de, ja. Da kan de rykke ned, jo. Ja, jeg tror den første kampen er veldig med å si, da, mot Factor Red. Den blir massiv. Ja, jeg tror den har mest å si på momentum deres. Og hvilken max det blir, og alt som skjer, da. Jeg bare ser på. I mitt huet så er det en kamp som Factory burde vinne i og med at ja, de har spilt litt mer sammen da, siste tiden, kanskje. Ja, hva du tror, Mathias, på den første matchen her, for den blir viktig? Jeg tror nok den er like viktig for Factory. Liksom, ja, ja, absolutt. Kampen, da. Begge lagene er nok avhengig av en god start om det skal, om første halvdel skal gå bra. Så det,
tror det blir en kamp jeg kunne egentlig tenke meg å ha inn som TV-kamp, når man tenker på det sånn, på grunn av viktigheten. Men nei, den blir ekstremt viktig for begge lagene. Og så skal vi over på et kontroversielt lag i mine øyne, og det er jo på grunn av at det her er egentlig mitt lag. Så derfor har ikke jeg lyst til å starte å prate med dem. Vi alle har plassert dem nummer 4. Dere skal få lov å starte The Demise med line-upen Akes, Hellberg, Kasper, Neto og Fletch. Jeg vet ikke hvem dere har lyst til å starte i. Nei, jeg kan jo starte, ja da. Det her er jo faktisk et lag med en tydelig leder, og det er et lag som har lyst til å legge noe tid, da. Du har jo sånn som Fletch og Neto har jo flyttet sammen for å faktisk satse litt CS og sånt også, da. Det er jo en ganske grei duo. Og bare satse på at det ikke går skeisen, at de bor sammen og krangler for mye. Og så har du Hellberg og Kasper, da, som er to unge gutter som kan det å skyte fra seg, da. Så, men problematikken med det laget er at det er en del sterke personligheter, da. Som at Akis er nødt til å få styr på dem, da. Men han er en type person som kan klare det også. Så, nei, det er et veldig interessant lag, da. Sånn sett. Håper at Henrik Neto er fortsatt like sulten som han var for et par år siden når jeg spilte med han. For da var han jo virkelig på vei opp og var gira. Mm. Og så har det vært litt sånn jevn, ja, siste år, halvannen, vil jeg si, på hans del, da. Ja. Men om du får på en måte han opp og i tillegg da, til de unge guttene som skyter, og så har de jo Fletch i tillegg. Fletch er jo veldig interessant avhøyder også å spille, da. Spille for laget, selv om han også går for ting, da. Mathias? Nei, det er et veldig interessant lag som du nevner her. Du har jo liksom både Akes og Neto som har hatt, de har hatt litt tøffe perioder i klubba de har vært i tidligere. Og Neto har jo vært med i game i Telenor-ligaen, har det vært med i et par år nå, om ikke lenger. Jeg plasserer dem selv på fjerdeplass, fordi jeg tror det er såpass mange household names da, som har nok erfaring i norsk Counter-Strike til å kan nå inn i slutspillet. Det jeg er mest spent på med laget, det er om de leverer på scenen, hvis de når slutspillet. Der er jeg veldig skeptisk på om de klarer å komme seg videre. Ja, der igjen da, jeg blir jo veldig interessert. Er det interessant å se hvor det Hellberg og Kasper er på LAN, om det blir et LAN-playoff og sånt, da. For jeg har ikke sett så mye til de utenom på internett. Nei. Det har vært kult å se, da. Ja. Altid kult med nye folk og noe litt mer underdogs når det kommer til testa. Folk som faktisk gidder å satse litt. Det er med sånne type lag jeg heier på, da. Ja, dere har gått gjennom litt, ganske godt, hvordan type lag de er bygd opp. Men jeg er litt forbannet på dem, jeg. For det her er et lag jeg satt sammen selv. I forkant av at når jeg skulle satse CS selv, så fant jeg ut altså at motivasjonen ikke var der, og trakk meg da tilbake, som jeg ser i ettertid var smart, på grunn av motivasjonen min ikke er der, men da var det sultne gutter som skulle plekke, og de rett og slett pisset vekk sommeren. De har ikke brukt den litt godt nok, og jeg er veldig spent, for jeg hadde store forhåpninger til det laget her nå. De hadde en sinnssyk, de har mye bra, altså. Hellberg er en av de råeste talentene jeg har vært borti. Han skyter altså så hardt at det er skremmende. Kasper også, hvis du bruker han rett, så treffer han seg en ugle. Akes er jo kanskje den beste face-it-spilleren jeg har spilt med. Problemet er jo at han sliter jo ekstremt med å levere samme officials. Og det er noe jeg og han pratet om når jeg tok han inn i laget først. Og det er noe jeg vet han jobber med. Om han knekker den koden, så er han steingod. Han kan flagge mye for en IGL. Så har du Neto, underprestert seg burugle en god periode nå. Han har jo hatt potensialet lenge, men har ikke greit å knekke den koden. I og han har hatt mye prat om hvorfor. Vi skal ikke ta det her nå. Er det mest motivasjon og... Ja, jeg tror ikke det er problemet. For han pleier å spille nok. Og så har du Fletch, som har, før han dro til militæret, var et rått talent med AWP. Og
kan bli bra. De har biter som kommer på plass, men jeg litt enig med Mathias. Jeg tror de kan komme til playoffs, men jeg veldig spent på hvordan de leverer når de kommer seg på scenen. Derfor har jeg plassert dem på fjerde plass. Men er et lag som jeg selvfølgelig håper litt på selv, da. At de skal gjøre det bedre, men objektivt sett så plasserer de nummer fire. Men vi må videre om vi skal rekke det her. Vi er faktisk enige på neste år, vi. Alle tre. Der har vi plassert Gatekeepers. Jeg kan starte nå, så jeg var sist i sted. Line-upen er Nito, Mikrovan, Philip, Marcellus og Septi. Jeg må være helt ærlig, jeg skjønner ikke hvordan Philip greier å få med seg alle som er gode her hvert år. Nå fikk han med seg et knalllag i fjor, og han har på papiret et ganske bra lag nå også. Han har med seg Nito, som er den beste avperlen i Norge, i mine øyne. Han har med seg Marcellus, som er en av de største talentene vi har i Norge. Han spiller veldig random og ganske dumt, ofte. Men hvis han får de rette brikkene på plass, og han spiller mye, så er det her en spiller som kan, han kan være topp tre i ligaen. Lett, men han må bli brukt rett. Du har Philip, som er en begrenset spiller i mine øyne, men som var enormt bra i fjor. Han synes han var svingod på playoffen, og er seriøs type. Altså, tar han steget, og han er en spiller du vil ha i laget sånn personlighetsmessig. Han er seriøs, han er en ordentlig type, og han tar drittjobben, og han bryr seg ikke om han flagger lite. Så det er noe med Philip som mange mangler, altså som han får til. Du har Septi. Jeg har ikke hørt, jeg kjenner ikke til han mye, men folk mener at han er bra. Jeg har hørt rykter om at han her er en spiller man burde være aktuell på å plukke opp. Jeg vet han har vært aktuell for flere lag. Så har du Mikrovan. Mikrovan, jeg tror det er han som kommer til å være IGL i laget her nå. Spilt utrolig lenge, men aldri vært i et skikkelig lag, så vidt jeg vet. Og det, uten at vi skal gå inn på det, så er det grunner til det. Jeg håper at han har fått orden på de grunnene, eller de problemene. For han er en spiller som han er god, liksom. Han er bra. Men så er spørsmålet det om han klarer å holde seg i ett lag, om de greier å holde de interne problemene unna og fungere. Hvis de får til det, så kan de hamne over tredjeplass. Hvis de ikke går, så kan de hamne utenfor playoff. Men i. Mathias? Det er noe gode gamle Philip, skal du si. Opp og ned mange forskjellige lag de siste sesongene. Han lyktes jo ekstremt godt forrige sesongen, men da hadde han jo ganske gode spillere på laget sitt. Jeg har plassert dem på tredje litt fordi jeg tror at, som du sier, at Philip er en type spiller som tar på seg drittjobben og lett andre spillere på laget sitt skinn. Mange av dem har jo, ja, Nito var jo på motsatt side i slutspillet, har jo fått med seg en del erfaring derifra. Og mange av høyrene har jo vært med i King of Nordic i siste sesongene. Du ser jo at de har individuelt gode spillere, men er de godt nok som et lag? Det er jeg usikker på. Jeg tror nok ikke de forsvarer dere titlene, altså. Det tror jeg ikke. Men at de kommer til slutspillet, jeg er ganske sikker på at de klarer det. De starter jo første kamp mot Celestial Gaming, så de skal jo på papiret for en god start. Ja. Det er jo, tror jeg, det er viktig for dem å få, ja, sånn at de får komme i gang. Thomas? Jeg vil si at det her er mer et av de mer interessante lagene, da. Om du ser på oppbyggingen og sånt. Om du ser på spillerne, nå kjenner ikke jeg så mye til Marcellus, da. Så har du jo Philip, Septi og Nito, er jo ganske rolige spillere generelt. Sånn. Det er Marcellus også, faktisk. Tross okay, ung alderen. Ja, ok. Så da har si du har de fire, da. Og så har de jo Mikrovan, er ganske opp og ned, ganske livet person, da. Veldig morsom type, sånn sett. Så jeg tror på at dynamikken og personlighetene kan fungere godt i laget der, da. Og så lenge på at det fungerer med Mikrovan, at han kanskje ikke blir litt for mye for gutta. Og han tydeligvis skal kåle, for han har hatt en
del faktor da, som har jo noe erfaring fra både N6 og Go, men det er lenge siden han har spilt et ordentlig lag. Men klarer de på en måte å holde sammen, så det er et ganske interessant lag, kan jeg påstå. Og Septi er jo også en ganske interessant spiller å se på. Han treffer hardt. Mm. Men ja, jeg tror koden igjen går på å bruke noen av de spillerne rett, da. Det er sånn som Nito er en ganske seig AWP-er, men han leverer alltid jobben, føler jeg. Man ser det som er aggressiv. Ja, ja, så jeg, på måte, jeg tror de på en måte har en grei blanding der, da. Så Septi er også en spiller som kan være aggressiv, og liker å være en enten eller. Philip er jo definitivt aggressiv når han blir bedt om å gjøre det. Da er han en klint galt menneske. Han løper på. Mm. Og så har de et potensiell dobbelt AWP-setup på CT-siden som kan bli vanskelig å ta. Ja. En litt mer seig spiller som sier Nito, men også som også kan mikse opp. Han er en bra AWP-er. Marcel så, som virker, det jeg har sett, virker aggressiv og god. Så det er et spennende lag. Ja, det er ganske interessant. Det eneste store problemet, som jeg sa, da, det er om de personene klarer å forholde seg rolig sammen. Mm. Det kan her gå fint. Ja, vi går videre. Plass 2. Der er vi uenige. Jeg ser jo nå at dere har helt like tabeller. Men plass 2 så har jeg temp.no. Dere har BX3. Jeg tror rett og slett vi bare prater om begge to samtidig. På grunn av at det er jo det styrkeforholdet her vi kommer til å prate om ny og ned. Ja. Eller nå. Temp.no. Korn. Ants, Paint, Becker, Harre, BX3, Truth, Rosie, Halserk, Red Affection og Sotka. Hvem av dere vil starte og prate om hvorfor har dere valgt det dere har? Ja, jeg kan si i hvert fall, når du går på både Temp og BX3, så har jeg på en måte satt det litt opp på hverandre i forhold til før et playoff, da. Sånn, før en eventuell playoff-finale, eller hva er. Så tenker jeg at Temp har hatt en veldig standard de siste sesongene og alltid kommet på førsteplass, da. Mm. Det er derfor jeg på en måte har tatt dem litt over, også på grunn av at du har den der kjernen Ants Corn Paint, pluss Becker som har fått ekstremt mye erfaring etter Norse-perioden, og fra sesongen før, når han spilte med Fletch og Sotka og sånt da også. Også Harre, da. Harre er kanskje, ja, jeg vil nesten påstå et av de mest interessante talentene du har nå i ligaen, da. Både han og Marcellus. Så lenge de gutta der faktisk flakker litt, da, så mener jeg at Temp hvertfall burde få førsteplassen på nett. Og BX3, ja, jeg føler, igjen da, jeg føler at BX3 er det lag man kanskje i teorien burde sette øverst, i og med at de faktisk holder lønn. Men jeg føler at Temp er såpass sultne at jeg har litt lyst til å ta tilbake tronen, da, etter at jeg har tapt og sånt. Og BX3-laget, jeg synes det er et veldig kult lag, sånn sett, men jeg synes igjen det er et lag med litt for sterke personligheter og kanskje litt mye toksik. Jeg vet ikke hvordan de er med hverandre, da, men det er mye større fare potensielt der av å rakke ned på hverandre og sånt, da. Det er enkelt av individene som jeg kjenner til, i hvert fall. Mathias? Temp er jo, hva man skal si, de vinner jo alltid seriespillet før slutspillet. Det er derfor jeg har puttet dem på topp. Du har kjernen der, du har krydre med Becker og Harre. De vet hva som skaper for å komme seg til slutspillet. Og det, i finalen i år så tror jeg nok det blir mot BX3. Jeg er ganske sikker på det. Jeg kunne satt en del penger på det. Han vet hva det betyr å vinne. Og han er sulten etter å ha tapt mot Nordic Orthodox i år. BX3 har jo to av de spillere som var med og slo Temp. Red Faction satt seg jo for alvor på kartet allerede i første runde i vårsesongen, med litt drama der.
Viste seg jo som en utrolig sterk spiller gjennom hele sesongen. Rosie leverte jo som en helt i sluttspillet. Jeg kjenner ikke så veldig godt til Truth. Jeg har sett den litt i King of Nordic. Og det er vel han som jeg forstår er i gang. Jeg har lagkapten. Ja, det stemmer. Jeg vet ikke helt hva man får fra han. Og det er litt derfor jeg putter dem på andre plass etter seriespillet. Men jeg tror, uansett om jeg putter dem på andre plass, så tror jeg de er... Jeg tror kanskje de er favorittene til å ta sluttspillet uansett. Men det kommer veldig an på hva og hvor sulten tempo er når de kommer til sluttspillet. Ja. Jeg er jo enig i mye av det dere sier. Grunnen til at jeg har spurt Temp nederst er på grunn av at Temp har sagt, i hvert fall de to siste sesongene, at de skal satse og plekke og gå for gull, mens det egentlig bare har gått... Ja, det har bare dutt i sanden, altså bare... Det har ikke blitt noe. De har ikke plekket noe, og planene har vært store, og jeg har hørt så mye snakk om sponsorer og lønn og alt annet, men det har ikke blitt noe. De sitter med den samme trioen som de har hatt i alle årene. Det er Korn, Ants og Paint. Ikke tvil om at det er kvalitetsspillere. Men er det den trioen der, kan den ta steget videre? Når jeg var på Copenhagen Games, så jeg tre demotiverte folk. Jeg har sett Ants streamer mye nå, og virker motivert. Så det er mulig, det er håp. Becker. En spiller jeg ikke har alt for stor tro på. Var bra i periodevis i Norse, men jeg synes at i serien spiller mer PUBG enn CS, og jeg er litt usikker på motivasjonen hos. Så har vi jo Harre. Han er jo et talent i form av at han ikke har vært så lenge i scenen, men jeg tror han har spilt mye CS. Han er 25-26 år, så jeg er liksom litt usikker på om han er sånn som kan ta et skikkelig steg, da, som vi kanskje så Radi gjorde i fjor. Når vi kommer over på BX3, så er det et lag som skal plekke mye, og meldes det. Det har vært, de har, som jeg skrev i previewen som du la ut, Mathias, så synes jeg ikke at de har tatt noe særlig steg siste måneden. Jeg tror det er mye på grunn av at de ikke har en skikkelig leder. Truth er IGL, men han er ikke en ledertype. Truth er en lurker, som liker å gå alene, og... Jeg ser bare ikke for meg at han skal være den klare lederen, selv om vi håper veldig at det laget her tar steg. Men jeg tror Rosie og Red Faction og Sotka er klassespiller. Holzerk er en løs bombe, altså. Han kan tilte og ha 5-25, og han kan ha 35 på tavla. Han må bli mer konsistent, og så er han en AVP-er. Altså, han kjemper om å være Norges beste AVP-er, uten tvil. Og han er motivert, så jeg tror BX3 vinner. Selv om jeg tror det at hvis jeg skal spå en finale nå, så blir det mellom BX3 og Temp, men jeg tror BX3 rett og slett er råere. De er rett og slett råere, men hvis Temp prekker, så kan de være så seg at de kan slå et litt random BX3, da, som er sånn som det er på papiret nå, så de sa til meg at de skulle prøve å finne en balansegang mellom å være litt random og gå for ting, men også ha litt struktur i bakhånd. Den strukturen tror ikke de har enda, og den er de kanskje avhengig av å få, hvis de skal greie å ta temp. Så det er jo... Den er vanskelig. Så her gir dere oppgave, gutta, og det er at dere skal se dere ut noen som dere tror kan... overraske, eller som kan være en stjerne i år, eller altså i positiv forstand. Så jeg er litt spent på hvem dere har valgt ut. Jeg har valgt med to, så jeg er spent på hvem dere har valgt ut. Da kan vi starte med Thomas. Ok, så var det to spillere. Jeg har bare plukket ut litt her og der. Ja, men ta to. Men de to spillerne, i hvert fall det ene, blir jo Radi. Definitivt. Jeg vil nesten påstå at etter det hoppet han gjorde i fjor, så er han topp 5 i Norge på internett, hvertfall. Utrolig dyktig på LAN også, men
dæven så god han har vært siste halvåret nå, av det jeg har sett. Ja, det en spill jeg håper på å fortsette samme greie, og han tror jeg fortsatt kan gå enda mer opp, utifra hvordan han som person. Ellers så er det jo Hellberg, som du sier, er også en kandidat, veldig sterk kandidat. Både han og Fletch føler jeg to spillere som virkelig kan ta og utvikle seg dette året her nå. Mathias? Jeg tenkte jeg skulle plukke ut en spiller fra toppen, så er jeg fra bunn. Jeg slet litt med å plukke en, sånn at jeg endte opp med å både ta Ready Faction og Rosie fra toppen. Jeg tror nok, altså de slo jo gjennom i vårsesongen. Jeg tror de blir enda bedre i høst. Jeg tror vi får se ekstremt sterke individuelle prestasjoner fra begge to. Og det er nok det som er grunnen til at de tar seriemesterskapet i høst, tror jeg. Så nå er vi med på et ekstra vinn? Jeg tror Bjergstre tar sluttspillet. Ok. Det sa jeg ikke da også. Men jeg tror Temp tar seriespillet. Ok, ja. Ja. Altså på internett først da. Ja. Ja, det var det jeg også spodde. Ja. Sånn ja. Fra bunn så har jeg litt vanskelig for å finne en spiller som på en måte tenkt kan skille seg ut. Men vi var inn litt på det helt i starten. Det er en spiller som kan forandre totalt på det vi har spådd her, og det er K-Switch. Hvis han leverer og løfter laget sitt, og motiverer dem på riktig måte med sin erfaring fra tidligere, så kan han være den som er med å berge plassen for momentum i løpet av sesongen. Men det er veldig viktig at han leverer både individuelt som lagkapten og som leder. Ja, jeg har tatt som en fyr som ikke kommer til å overraske, men som jeg tror kommer til å ta neste steg, og det er litt på grunn av det du sier, Thomas, at han er en seriøs type. Han er en sinnssykt voksen type for å være så ung som han er. Og han er en en veldig flott mann, altså. Han har rett innstillinger, og han er svingod. Han er den mest aktuelle til å ta det steget videre. Mye mer aktuell enn Kalle. Det er Red Faction. Hvis han fortsetter med stigningen sin, så er han neste mann ut. Og han er virkelig motivert, så han har i troen på å ta det med seg videre i år. Så sto det mellom Helleberg og Marcellus for meg. Jeg tar Helberg. Rett og slett begynner Marcellus må endre litt spillestil i mine øyne for å ta det neste steget. Han går litt for mye for ting enda, og vil bli straffet mot gode folk, mens Helberg er kanskje litt annen type spillestil som kan fungere bedre mot topplag, og han har toppnivå som er bra, men jeg litt usikker på motivasjonen hans, rett og slett. Så jeg velger likevel Helberg. De to kommer hit og følger mye med, og kommer til å bli ekstremt viktig for begge lag. Red Faction for å vinne hele greia, og Helberg for å nå playoff til The Mice. Jeg vet ikke om det er noe dere vil legge til, gutta, før vi avslutter her. Ja, det eneste er at jeg føler i år så føler jeg at det kommer til å være mye mer jevnere nivå enn det har vært de to siste sesongene nesten i Telenor-ligaen. Spesielt med det der at de har utvidet ligaen, pluss at de lagene som har rykket opp fra andre divisjon, sånn som Skam og Factory Revolution, at det er lag som faktisk kunne vært på nivå med første div. Det kan hevde seg, ja. Ja, det er det. Ja, men jeg føler på at det er veldig mange flere lag, da. Som det kommer til å være mye mer interessant å spekke nå enn det har vært på stund, for min del. Jeg følte at det var veldig avgjort de siste to sesongene, hvordan det kom til å gå. Nå er jeg mer usikker. Ja. Jeg føler jeg er flere usikre kort, da. Og, ja. Mathias? Ja, nei,
det at det har gått opp til 10 lag, det gjør jo at det er litt mer usikkert da. Det er jo to som rykker direkte ned, et lag som er på kvalik. Det er mye mer å spille for her i sesongen enn jeg har vært i der. Så det blir veldig interessant å se. Vi får jo en dag med to kamper som spiller samtidig ja. I løpet av høsten. Det blir veldig morsomt å se hvordan det blir. Og samtidig så er det jo høstsesongen som er, det er jo det som alltid har vært, hva kan man si, hovedsesongen i Telenor-ligaen, med sluttspillet på Spillexpo i november. Det er jo større premiepenger i høstsesongen, så det er mer som står på spill for de 4 dagene som faktisk får lov til å dra på Spillexpo i tillegg. Jeg tror det blir en kamp hele veien inn. Selv om vi sitter her nå og på en måte spår hvor lagene hamner opp, så kan det være at en av oss bommer totalt, for det er ingenting som går som det skal i sesongen. Jeg føler at de fleste lagene, altså topp 6, alle kan inn i sluttspillet. Og det kommer til å være et race helt til siste runde om hvem som kommer til sluttspillet. Sånn sier jeg det. Så det er 4 lag som ikke har, i min øyne ikke har sjans til playoff. Det er TNLN, Factory Revolution, Momentum og Celestial. Hvis noen av dem kommer til playoffs, så blir jeg ekstremt overrasket. Det er spillere jeg god kompis med på flere av de lagene der. Så jeg håper jo selvfølgelig at de gjør det bra, men jeg ser ikke en mulighet sånn som det er nå. Jeg tror det kommer til å bli en sesong på grunn av at vi har 10 lag, så det kommer til å bli ekstremt. Jeg tror det blir mye utskiftninger. Jeg håper jeg har feil, men jeg tror det kommer til å være mye utskiftninger. Og jeg tror det kommer til å... Vi har sett det nå, at før hver playoff, at det er endringer og nye spillere som er inne i playoff og alt sånt der nå. Så jeg er litt spent på nå når de blir spillebyttet, spesielt etter at de har låst markedet. Jeg vet ikke, er det til 3. eller 4. runde i år? Ja, det er en av dem. Jeg tror ikke jeg lurer på nå når det er 10 dag. Kanskje det... komme senere i år. Det var i hvert fall en diskusjon som ble tatt opp etter forrige sesong, om at det spillet ja. Enten skulle komme mye før i sesongen, eller mye senere. Så nå har ikke jeg satt meg helt inn. Men jeg tror i hvert fall at det kan bli mye interessant i lineups etter hvert, fordi at ja. Det blir jo låst dem som har spilt i Telenor-ligaen tidligere. Så det er nesten umulig å spå. Og som jeg har sagt tidligere, at hvis det er folk som er uenige eller skuffet over hva vi har nevnt og spådd og sagt her nå, så er det jo ikke vondt ment fra noen av oss. Vi må bare tippe noe, og mest sannsynlig så tror jeg det har fått sikkert en par tusen i odds på at du tipper helt rett resultat på hvordan det her ender. Så det er veldig vanskelig å si. Men gutta, jeg vil takke dere for at dere stilte opp. Jeg vet, det er ikke enkelt å sette på en topp 10, og vi kommer sikkert til å få noen bemerkninger etter denne episoden blir lagt ut, eller etter sesongen, eller etter andre. Nå er vel kanskje mannen som er minst redd av alle for å si noe om hva folk tipper. Han er ikke med enda. Hallo Ole. Men... som vi sier, det er bare å ta kontakt med meg og skrive hva dere mener på Twitter. Jeg bryr meg null om hva folk mener. Her har vi gjort vårt beste, og her er det bare å fyre løs og skape diskusjoner og si hva du mener. Kommenter gjerne hva du tror er din, altså hvordan du tror det her ender. Hvis noen tipper helt rett, hvis noen kommenterer eller svarer med på Twitter nå og sier helt rett topp 10, skal dere få en solid kniveskinne med etter sesongen, for jeg tror det er nærmest umulig. $300 minimum hvis du tipper alle 10 rett. Så det... Hæ? Porales min rett. Det, ja, men da må dere dele på den, for dere er helt lik. Så ja, det... Du kan sikkert ta den ned så mye om skids. Om du sjekker inventoren min, så skjønner du det. Jeg har fortsatt den samme slitne kniven som jeg har hatt i 4-5 år. Nei. Sentimental verdi er det viktigste for meg. Ikke noe pixel-greier. Nei. Fornuftig.
Nei, men jeg tror vi gir oss med det, gutta. Og så blir det jo spennende. Mathias, du kommer jo til å være aktiv med i år, og jeg vil anbefale alle at hvis dere har noe å komme med, noen tips om hva Mathias kan skrive om eller andre, kom med det. Vi må prøve, vi som ikke er spillere, å gjøre det så interessant som mulig. Skape interesse rundt ligaen her. Gamer.no har gjort en kjempejobb med å bygge opp en liga som nå er kjempepopulær, og har, jeg vet ikke om hvor mange lag jeg ser påmeldt i år. 640, ja. Faktisk. Så det er jo enorm interesse. Vi har... Det er vel verdens største liga. Ja, det er kanskje det. Europas største. Ja, så det er jo enorm interesse. Det er hvertfall mye større enn Sverige, og Sverige blir jo sett på som e-sportens land i Europa også. Og så vil jeg lurer på om det er verdens største nasjonale liga. Ja, det var det jeg sikkert. Ja, sikkert. Det var ett land. Og så har vi litt gullkorn også. Vi har i 3. divisjon Tom Hems Akademi, som folk kan følge med på. Kommer til å bli grusomt skummel i årene fremover. Vi har jo også lokale helter fra oppe i Svolvær, som jeg bor nå. Stay Blue i 7. div. Så det blir mye knesk nedover også. Og gjerne kom med tips andre her om lag dere mener vi burde nevne, eller noen morsomme historier. Sånn. Det går nå å gjøre mye av grasrotlaga som vi har litt nedover i divisjonen nå. Ja, men når vi snakker om det, han bare skyter ingen når jeg har mulighet. Sånn som vi redaksjoner gamer, vi skriver mest om første divisjon. Er det noen stories? Er det noe som skjer i tredje, andre, i sjette, som Tommy nevner her? Er det ikke sånn hvordan divisjonen er? Er det noe spennende? Er det noe morsomt som skjer? Gjerne send inn tips til oss på e-post, på Twitter. Gi oss stories så vi kan videreføre dem ut til folk. For vi har ikke kapasitet til å følge med på mer enn topp første og maks andre divisjoner. Vi gir oss med det. Tusen takk for at dere stilte opp, gutta. Og til dere andre, kjør diskusjonen.